det politikere ofte diskuterer er forholdet mellom stat og privatliv. Men alle er enige om at staten og privatlivet, det skal holdes adskilt fra hverandre. Det skal være rom i samfunnet, for eksempel i familien eller fritid eller hva det skulle være, hvor staten egentlig ikke har noe med hva du holder på med. I den totale stat så er det helt motsatt. Staten er overalt. Storebror ser deg. Begrepet totalitarisme, det betyr totalt, altså den totale stat. Det første problemet mange møter på når de hører ordet totalitær eller totalitarisme, er at det er lett å blande det sammen med begrepet autoritær. Og autoritær, det betyr jo egentlig bare stor makt, mye makt og kanskje hard makt. For så vidt det motsatte av demokrati. Men selvfølgelig, totalitarismen er autoritær. Men den er noe mer, og derfor kan vi si at autoritære stater, som det er mange av, de behøver ikke å være totalitære, men alle totalitære stater er veldig autoritære. Mange kjenner sikkert til George Orwell og hans roman 1984, og den boken som ble skrevet i 1948, det er ment som en advarsel mot det totalitære. Og der skriver han nettopp om tankepolitiet. De totalitære statene, de hadde som oftest, eller kanskje alltid, en ideologi i bunnen, en idé om et fullkomment samfunn. Kan egentlig sammenlignes litt med en religion på sitt verste. Det finnes kun én sannhet, og den skal alle mennesker innrette seg etter. I alle totalitære stater så ble det opprettet eget politi som hadde som en av sine hovedoppgaver å passe på at folk tenkte de rette tankene. For å få til det at alle skulle tenke likt, så måtte man indoktrinere befolkningen, og det gjorde man på alle fronter. Man gjorde det fra de var barn til de døde, fra vugge til grav. De fikk opplæring i skolen, på fritiden, på arbeidsplassene, om hvordan staten sørget for deg, og hvordan verden utenfor var grusom og farlig. Jevnt over kan vi si at de totalitære samfunnstypene, de hadde en idé om at det som hadde vært før var ondt og grusomt, og skulle fordrives, og menneskene som bodde i de gamle samfunnene var ødelagte mennesker. Visjonen var å skape en helt ny menneskehet, en helt ny mennesketype. Dette nye samfunnet ble betraktet som et slags paradis, som en fullbyrdelse av målet for alle mennesker. Og dette målet, det var så hellig og så stort at det som på en måte skapte problemer underveis. Folk som måtte ha andre meninger, for eksempel, de skulle nedkjempes med alle midler. Og de totalitære statene var da også preget av ekstrem voldsbruk, ekstrem undertrykkelse, ingen rettssikkerhet, ingen likhet for loven, og egentlig ganske gjennomgående også folkemord. De totalitære statene brukte enorme ressurser på å forsikre seg om at innbyggerne ikke fikk informasjon utenfra. Det var ikke lov å reise, ofte ikke engang mellom byene, fordi at det så også lederskapet så også det at folk snakket sammen for mye som en trussel mot samfunnet. Det var ikke lov å reise ut av landet, det fantes ingen fri presse og slike ting, og det var altså som regel veldig sterk kontroll med de som eventuelt kom til disse landene som turister. Da ble du gjerne fotfulgt av såkalte guider, som egentlig da var sendt ut av det hemmelige politiet for å se at ikke du snakket med vanlige folk eller delte ut ting som kunne være til skade for staten, slik de oppfattet det. Når det gjelder totalitarisme i dag, så kan vi godt si at det stort sett hører til på historiens skraphaug, med noen unntak. Og det mest kjente, som jeg tror alle kjenner til, det er Nord-Korea. Og Nord-Korea er interessant fordi at det har alle kjennetegnene til det totalitære samfunn. Selv om det er i nåtid, så ser det bakover mot hva den totalitære stat er, med ekstrem persondyrkelse, nærmest
på komisk vis. Kim-familien fremstilles som guder. Det et brutalt samfunn med enorm overvåking av borgerne. Ingen informasjon slipper inn, og veldig lite slipper ut. Og det å tenke feil noe staten, den nordkoreanske stat, bruker veldig mye krefter på å bekjempe. Du kan altså risikere både fengsel og død ved den minste mistanke om at du tenker feil. Så det viktig også å tenke over hva vi kan lære av det totalitære. Det ikke noen grunn til å frykte at det skal komme store totalitære imperier igjen, slik Sovjetunionen var det. De var jo våre naboer. Men det grunn til å frykte to ting. Det grunn til å frykte en annen form for autoritær påvirkning som vi ser rundt om i verden i dag. Det viktig. Og så det også viktig at det totalitære forteller oss noe om hvor galt det kan gå med tanker, ideer og ideologier som rendyrker ideen om et fullkomment samfunn.